Spears og Shankly har møtt med Billy Hogan og kommet med 4 ønsker til klubben. Her er pausepraten onsdag 5. mai ved Mari Lunde. I går hadde supporterunionen Spirit of Shankly et møte med Liverpools daglige leder Billy Hogan. Møtet ble arrangert etter Superleague-fiaskoen. I en uttalelse tirsdag kveld sier Spirit of Shankly at møtet var positivt. De kom med 4 ønsker til Hogan og andre representanter fra klubben som var til stede. Først og fremst ønsker de at 2 representanter skal få en plass i styret i Liverpool Football Club. De ønsker også å få på plass en formell avtale for å forbedre samarbeidet mellom Spirit of Shankly og klubben, og for å sørge for at supporterne blir mer involvert i fremtiden. Videre ønsker de at FSG og Liverpool skal samarbeide med Spirit of Shankly når klubben skal ta del i arbeidet med å forme engelsk fotballs fremtid. Til slutt ønsker de at FSG skal ta alle kostnader som skulle komme knyttet til at klubben først var med på å skape Superligaen, før de senere trakk seg fra den. Arsenals eier har allerede forpliktet seg til å gjøre dette. Ønskene ble tatt imot av klubben, som skal ta det videre internt. Tirsdag ble det klart at Chelsea har forpliktet seg til å ha supportere med i styret fra og med juli. Derfor er det langt fra usannsynlig at Spirit of Shankly kan komme gjennom med sine ønsker. I går ble det sluppet bilder fra treningsøkten på Kirby, og de var riktig så fine. For i bildesamlingen kan man se Virgil van Dijk og Joe Gomez trene med ballen i beina igjen. Forrige uke bekreftet Jørgen Klopp at begge var tilbake i løpetrening, men at de fortsatt er en stund til de kan trene med resten av laget. På bildene kan man også se at Nat Phillips er tilbake, men det ble bekreftet allerede søndag, da han var i lagoppstillingen til kampen mot Manchester United, som ikke ble spilt. Det har enda ikke blitt bekreftet når Liverpools utsatte kamp mot Manchester United vil spilles. Det er bare 18 dager igjen av sesongen, og Uniteds Europa-liga-semifinale mot Roma gjør at kampen ikke kunne spilles denne uken. Det er umulig å finne plass til kampen uten å flytte på andre kamper. Liverpool møter West Bromwich den 16. mai, og den må antageligvis flyttes tilbake til midtuken. Men når? Liverpool spiller mot Southampton lørdag kveld denne helgen, mens West Brom skal til Arsenal søndag kveld. Dermed er tirsdag 11. mai utelukket som dato for kampen. Onsdag 12. mai er det Manchester Uniteds kamp mot Leicester og Chelseas kamp mot Arsenal som vil bli prioritert av TV-selskapene. TV-selskapene vil bestemme mye. Det er Sky som er satt opp til å vise Liverpools møte med West Brom, og de vil ønske å vise kampen uten at den kolliderer med de 2 storkampene onsdag 12. mai. Dermed kan det være at Liverpool kan møte West Bromwich torsdag 13. mai, da det bare er en annen kamp samme dag, Everton mot Aston Villa. Slik kan det bli plass til et nytt forsøk på kamp på Old Trafford den 16. mai. I forrige uke ble det klart at Premier League-sjefen Richard Masters hadde skrevet til klubbene med et ønske om at 5% av supporterne som skal slippe inn på sesongens 2 siste kamper skulle være bortesupportere. Men det vil ikke skje, melder The Times nå. Grunnen til det er at forslaget har møtt motstand fra klubbene og grupper med ansvar for sikkerheten. Flere klubber svarte på brevet med å dele sine bekymringer rundt en slik plan, når logistikken gjør at enkelte ikke selv vil klare å slippe inn 10.000 tilskuere. De med ansvar for sikkerheten var misfornøyd med hvor mye det ville koste i ekstrautgifter til politiet, og at en reise til fotballstadion vil ses som en unødvendig reise for supportere som kommer fra områder der smittetrykket er høyere. Liverpools U18-lag spilte sin siste ligakamp for sesongen i går da Derby kom på besøk. De røde vant hele 3-0 og ender sesongen på 52 poeng fra 24 kamper. Det holder til en tredjeplass, bare bak Manchester-lagene. Liverpool har skåret 75 mål denne sesongen, og det er mest i U18-ligaen. Ligasesongen er altså over, men selve sesongen er ikke helt ferdigspilt. Den 15. mai spiller de semifinale i FA Youth Cup mot Ipswich. I går satt Liverpools utlånte unggutt seg, Harvey Elliott, i tatoveringsstolen, og fikk en stor tatovering på venstrearmen. Tatoveringen viser han selv som barn med drakt nummer 67, og en fotball under armen og med Liverpool-caps på hodet. Så vi får håpe at stortalentet har en lang Liverpool-karriere foran seg. Elliot sin far er stor Liverpool-supporter og tok med sønnen til Anfield for første gang da han var 3 år. De to var også til stede på Champions League-finalen i 2018. Du har lyttet til pausepraten «Det siste døgnet med Liverpool» fra Liverpool Supporterklubb Norge. For flere Liverpool-nyheter kan du besøke liverpool.no.